Da klokka 7:15, og da kan jeg få lov å ønske velkommen til denne splitter nye webinarserien som skal handle om digital hjemmeoppfølging. Og hva som definisjonen på begrepet digital hjemmeoppfølging, det kommer vi til å gå nærmere etter i sømmene. Mitt navn Eirin Rødseth, og jeg jobber ved Nasjonalt senter for e-helseforskning. Gjennom denne møteserien så ønsker vi å lage en møteplass for sektoren, og her skal både primær- og spesialisthelsetjenesten møtes for å lære og inspireres av andre. Og kanskje også få ideer til både innovasjoner og forskning og samarbeid. Og med oss på laget så har vi vår eminente redaksjonskomité. Der har vi Hilde Sørli fra Sunna sykehus, og så har vi Santiago Martinez fra Universitetet i Agder. Så har vi også Tone By fra Livsglede for eldre. Og til sammen så det faktisk 277 som har meldt seg på webinaret i dag. Og det vi kjempefornøyd med. Vi ser at det ikke så mange som har kommet ennå, men vi godt over 100. Og så det sånn at vi sender webinaret hver fredag fra klokka 8:15 til 9:00, sånn at dere da skal være klar til dagens møteaktiviteter. Og så fortsetter vi om 2 uker, den 24. september. Og programmet for høsten lagt, dere ser litt av det her. Og hvis dere går inn på nettsiden til Nasjonalt senter for e-helseforskning, så får dere mer detaljer om det. Og vi skal innom både psykisk helsevern, vi skal innom somatikk, sykehus, fastleger, kommunehelsetjeneste. Og både forskere og klinikere representert. Og så kommer fastlegene i studio 24. september. Og så planlegger vi også deltakelse på EHIN i november, og det kommer vi tilbake til etter hvert. Dagens tema psykisk helsevern for barn og unge. Og vi så utrolig heldige at vi har fått psykologspesialist og tidligere barneombud Reidar Gjerman i studio. Og Reidar jobber nå ved sykehuset i Vestfold. Og han skal snakke om erfaringen med å bruke videokonsultasjoner under pandemien. Og så det sånn at mens Reidar snakker, så kan dere stille spørsmål i Q&A. Og da tar vi etter en halvtimes presentasjon, så tar vi spørsmål og svar. Og så tar vi opp dette webinaret og legger det ut på YouTube-kanalen vår. Men navn og bilde av deltakerne kommer ikke til å vises der. Så da har jeg gleden av å ønske velkommen til Reidar Gjerman. Ja, god dag alle sammen. Jeg glad for å være med på dette her, for jeg jo en av de som har blitt mer eller mindre frivillig dratt inn i videokonsultasjonsverden ved sykehuset her i Vestfold, i forbindelse med at vi ikke fikk lov å treffe folk så mye som vi gjorde før. Det har vært en veldig fin opplevelse. Det fikk jo fart på seg, disse på datasentralen når pandemien kom, og vi prøvde da en rekke ulike videoløsninger, og endte opp med en som i hvert fall antas å være rimelig sikker når det gjelder hacking og slike ting. Vi har nå, etter at vi har normalisert pasientkontakten her ved huset, fortsatt med en stor andel med videokonsultasjoner. Alle klinikerne på huset bruker det i en del samtaler. Og jeg skal fortelle dere litt om hvorledes vi rigger oss da for at dette her skal bli best mulig for barn. Selv så jobber jeg i inntaksteamet. Det betyr at jeg da barnas kanskje første møte med barna og foreldrenes første møte med helsevesenet kanskje i det hele tatt, eller i hvert fall med psykisk helsevern ganske ofte. Og vi bruker da videokonsultasjon som dette første møtet, og har egentlig veldig gode erfaringer med det. I går så møtte jeg en jente som var henvist hit, og som mange andre som ble henvist, så vi litt usikre på
om dette her egentlig noe for spesialisthelsetjenesten. Og dermed så tar vi en prat av en sånn vurderingssamtale som det heter, for å se hvordan det Og det for å vurdere om da saken skal inn til kommunen, eller til oss, eller ikke det helt tatt noe sted. Det høres jo ut som en litt sånn gambling å gjøre den type viktige vurderinger på video, men vår opplevelse at vi kanskje kommer enda nærmere på en del områder. Det foregikk sånn. De banker på, tank, tank, og så sier jeg sånn: Hei! Velkommen hit, jeg heter Reide. Og oi, du litt nervøs kanskje? For du har ikke truffet sånn som meg før? Ok, jeg skal fortelle deg nå hva som skal skje. Du skjønner, her på BUPA så hjelper vi barn og unge med det som heter psykiske helseplager, som handler om tanker og følelser og sånt, noe som har slått i krøll på seg, sånn at vi ikke helt vet hvordan de skal styre seg, og det kommer ting inn i livet som gjør at det vanskelig å gjøre de tingene man har lyst. Skjønner? Andre ganger så det sånn at vi lurer litt på om barna født med noen vanskeligheter som gjør at vi voksne må tilpasse hverdagen til barnet på en ordentlig måte. Så, og så ser vi barnet sitter sånn, ja. Jeg lurer litt på om vi kunne gjøre det sånn, ja, at vi treffer deg uten mamma og pappa litt grann. Det greit? Jeg ser du sitter i, det stua du sitter i, eller? Ja, akkurat. På kjøkkenet, ja. Da kan du bare sende mamma og pappa ut i rommet ved siden av. De må ikke gå så langt at ikke du får tak i dem etterpå, men jeg tenkte en liten prat, bare du og jeg, sånn at, ikke sant? Og så, for å gå ut av den rollen da, i 9 av 10 tilfeller så vil barnet si at ja, det greit, ikke sant? Helt ned i 6-7 år så vil barna i de fleste tilfeller synes at det ok. Kanskje fordi at de på barnerommet sitt, eller de på et kjent sted i stua, eller hva det måtte være. Så det kanskje en god grunn til å bruke videokonsultasjon, som vi kanskje ikke har tenkt på før vi har begynt å bruke det. Det den der tryggheten, denne blandingen av hjemmebesøk og sykehusbesøk, som det jo blir på en ganske stilig måte. Og det jo smidig da. Ganske mange av disse ungdommene som kommer til oss, de strever jo med dette med motivasjon til å komme seg på skolen og alt dette. Da det jo dumt hvis man må reise land og strand for å komme til BUPA for å være her, og da blir kanskje bort en hel skoledag for å treffe en sånn kar som meg, som bare skal gjøre et anamneseopptak i 45 minutter. Så det smidig, i tillegg til at det trygt. Vi sparer transport, og vi sparer miljø. Det som vi kanskje ikke sparer klinikernes tid, for at man tror kanskje at dette her supereffektivt, og at man bare bruker mindre tid på videokonsultasjon, men vår erfaring at vi faktisk bruker omtrent den samme tiden på video. Og noen ganger så det jo litt knot, og det litt att og fram med sånn der pålogging og alt dette styret, så det går litt tid til det også med noen. Men alt som alt så det jo kanskje mindre knot med video enn det med personlig oppmøte uansett. Det vi har jo Barnekonvensjonen som klar på at vi skal ha en ikke-diskriminering, altså det betyr at barn skal ha et likt tilbud over hele landet, uavhengig av hvor de bor. Og videokonsultasjon med på å møte dette her kravet om likebehandling som står i Barnekonvensjonen. Og fordi at da kan du bo i 100 kilometer unna og likevel få den samme helsehjelpen. Og nå som vi jo har til og med fritt behandlingsvalg, så kan man så betyr jo ikke avstander like mye lenger, så hvis man av en eller annen grunn velger seg et helseforetak et helt annet sted enn der man bor, så vil jo også videokonsultasjon være veldig bra.
Jeg vet ikke om noen av dere sitter på Svalbard, eller i Longyearbyen, eller på et annet sted på Svalbard, men der har man jo holdt på med dette veldig lenge, og med videokonsultasjon. Kanskje ikke så mye innenfor psykisk helsevern, men i hvert fall innenfor somatikken dette brukt veldig mye, og det jo godt trent en del av de der oppe til å benytte seg av en sånn slags videokonsultasjon med spesialister på land og så videre. Men mer og mer nå rundt om i landet så tar vi i bruk dette her. Også vi som da har holdt på en stund presumptivt ganske gamle, vi får jo til da, for det jo ikke så innmari vanskelig. Ok, så det da en av de spesielt kule tingene som jeg synes da, med videokonsultasjon, det multitasking. Og multitasking, det betyr at man kan gjøre flere ting på en gang. Egentlig så finnes jo ikke multitasking på den måten at jeg nå skulle kunne stå og sende en tekstmelding samtidig med at jeg snakker med dere. Men, for det får vi ikke til. Da må vi gjøre enten det ene eller det andre. Derfor så skal dere stenge mobilen når dere snakker sånn som dette. Men multitasking funker på videokonsultasjon på den måten at vi har da konsultasjon med barnet der, og mamma som kanskje i samme rommet. Men pappa og mamma skilt, så pappa jo et helt annet sted, og dessuten han på jobb på en sånn oljeplattform ute i Nordsjøen. Og så kobler vi han på. Og så, boom, så pappa der, og mamma der samtidig, og barnet. Og så sier han, ja, du vet hva, jeg har sagt fra til helsesykepleieren deres at jeg kanskje ringer. Skal vi koble på henne, eller? Og så høre litt hva hun sier? Ok, ja, men da gjør vi det. Hva var hun het igjen? Var det Vibeke? Ok, vi kommer på Vibeke. Og så var det tut. Vibeke du klar? Ja, bling, så Vibeke der. Ikke sant? Og så tar vi med PP-tjenesten også, så vi helt sikre på at vi har alle på plass. Så henter vi dem inn, kanskje 5 minutter hver, eller alle samtidig, eller noen her og noen der og sånn. Og det altså så stilig at jeg får sånn der følelsen av å spille sånn videoorgel. Det nesten som en sånn synthesizer som man bare skrur opp og ned og henter hit og dit. Og da begynner vi virkelig også å kjenne på pulsen da, på hva videokonsultasjonen egentlig har å by på av grenseløshet. Og da får vi også en effektivitet i behandlingen, som jo en av de kravene vi har på oss, ikke bare fordi at det koster mindre penger, men fordi at dette også dreier seg om barnas og foreldrenes tid. Så, og så det en annen måte å variere på da, innenfor videokonsultasjon, som man ikke får på personlig oppmøte, og det denne her at vi kan gå rundt, ikke sant? Hva det som henger bort på veggen der? Det en tegning du har laget, eller? Ja, kan ikke du ta med meg bort dit? Og så tar de med, og veldig ofte det telefonen de snakker på, så det jo lett å ta med seg, men også med PC-er og sånn, så går de rundt da, virrer rundt i huset og viser frem og sånne ting. Så, du, har du hund, eller? Så, ja, for jeg så en sånn her hundeskål bort til deg. Kan ikke du hente inn denne hunden din? Så, ja, ikke sant? Og der Lundo, ikke sant? Og en gang så hadde jeg det var en som hadde en sånn her marsvin, eller hamster, eller hva det var for noe sånn rottelignende greier. Og det var en sånn litt sånn timid jente da, som var litt genert, men satt noe der. Men da holdt hun altså denne her hamster sånn mellom fingrene sånn, og så kikket meg rett i kamera sånn, og så snakket jeg på en måte både til henne og til dette hamsteret samtidig, og det var en helt magisk time. Det sånne ting som vi ikke får til her da, ikke sant? Og så, men har det noe, hva det jeg ser bak der? Det en dinosaurus, ikke sant? Og så kom, ja, så viser hun da, ja, her dinosaurus min, han heter Dino, og, ikke sant? Og alle disse tingene som vi kan få til. Dere skjønner poenget. Og, så på den måten så klarer vi å besøke barna hjemme og gjøre det trygt og fint, i tillegg til at du får en hel haug med informasjon om dette barnet og familien, bare ved å være hjemme hos dem.
Så tenkte jeg også å gå inn på noen sånne ting som sånn do's and don'ts da. Det som jo viktig også ha alltid en plan B. Så start med å si at du, se, der du ja, det fint, men i tilfelle det blir noe brudd, så har jeg telefonnummeret ditt, så da bare ringer jeg, ikke sant? Og så tar vi resten av samtalen på telefon. Er det greit? Ja, det er greit. Ikke sant? Så ha alltid en plan med, for sånn som flere av dere som med i dag allerede har merket, det ikke alltid bare sånn sweep-swap, og så man på, og så det dritlett. For at det en del knot i begge ender, og det noe med teknikken, og det ditt og datt. Stort sett det jo selvfølgelig brukerfeil, men det vi skylder på teknikken, og av og til det faktisk det. Og så ha alltid en plan B. Noe som folk jo vanligvis ikke tenker på, at noen av disse fancy systemene som vi har, sånn som det vi har her ved sykehuset i Vestfold, det tar veldig mye trafikk. Og det betyr at de som da bruker mobiltelefonen sin i konsultasjon med oss, de kan ha et abonnement som på for eksempel, la oss si 5 gigabyte da, for det jo ganske mye, men fremdeles da ikke så mye at man kan holde på i all evighet med å streame videoer. Men det veldig mange som aldri streamer videoer, og gjør ikke det i det hele tatt, og har aldri hatt videokonsultasjon før og alt dette. Da sjansen for at det abonnementet tar slutt veldig stor, hvis de et annet sted enn på et wifi-nettverk. Og på samme måte så vil jo, og det som da skjer da, hvis abonnementet tar slutt, altså hvis man har noen sånne abonnement som da, når det tar slutt, skrur ned farta til 60 megabyte per sekund, og så det ekstremt sakte, da blir det den, ikke sant? Dere kjenner det, og alle har opplevd det, og da går vi inn på chatten, ikke sant? For de fleste sånne konsultasjonssystemer har jo en chat, og så sier vi, hei, nå blir det litt dårlig forbindelse, jeg ringer deg opp. Eller så kan man bare bryte, og så ringe opp, sånn som man har som en opprinnelig avtale. For da har man en normal samtale igjen, ikke sant? Så man må bare huske det da, at den som sitter i andre enden, det stiller jo noen krav til deres abonnement og deres forbindelse og en del sånne ting da, ikke sant? Så det også viktig. Ok, når jeg nå snakker med dere, da kommer da punkt nummer 2, eller hva det blir, så ser dere at jeg ser dere rett i øynene. Og det fordi at jeg ser rett i kamera. Vi har det vanlig sånn at når vi kikker ansiktet, sånn som nå ser jeg rett inn i ansiktet på en av dere, og da ser det jo ut for deg, Eirin, for eksempel, at jeg ser deg rett i magen, ikke sant? Og det greit nok med voksne, og vi skal ha noen sånne dølle møter hvor vi sitter og går gjennom noen skjemaer eller hva vi kom på, men med barn og ungdom, og selvfølgelig også med voksne, så gir det en bedre effekt når vi ser i øynene. Så vi må tenke litt omvendt av hva vi gjør ellers. Vi må se i kamera, som jo da for vår del, men vi profesjonelle og godt betalt for oss å gjøre dette her, så vi kan godt gjøre det. For vår del det jo, betyr det å ikke se i ansiktet på det mennesket som vi snakker med, men vi kan ha det litt nede i øyekroken der. Og så går vi ned og så sjekker vi ordentlig på reaksjoner og ansiktsuttrykk og den type ting innimellom. Så det blir liksom motsatt av hva vi holder på med ellers, ikke sant? Når vi da ser mennesker i øynene sånn, og så hviler vi litt grann med å kikke opp i taket, og så ser vi dem i øynene, og så hviler vi litt og kikker dem i taket. Vi må tenke at det vi gjør. Så det kameraet som da står oppe på PC-en til veldig mange av dere, det et øye som dere skal se i. Du trenger ikke å stirre inn i det hele tiden, men av og til gå ned og hvile, og da kan du gjerne se på ansiktet til det mennesket som vi snakker om, ikke sant? Og så tenker jeg at det jo et poeng å vise at det trygt på
altså det ingen som lytter. Altså, jeg har vært utsatt for mye rart disse folka som vi møter, så de av barnevern og politi og hva det måtte være, så de føler seg ikke alltid helt sikre på hvem det de prater med og hva slags situasjon det Så jeg tar ofte en sånn tur og sier at, i hvert fall hvis jeg har følelsen av at dette ikke folk som helt hjemme, folk jeg ikke kjenner fra før, ikke sant? Det sånn ser det på mitt rom, der verdenskartet, og her utenfor, så ser dere den der Shell-stasjonen kanskje, ikke sant? Den der som ved innkjøringen til Tønsberg, like før dere kommer inn tunnelen. Akkurat nå vet jeg hvor det og sånn. Så får de plassert meg opp i nøtta på en sånn geografisk måte som ganske ok. I tillegg så viser jeg da at du ser at jeg har en sånn skjerm her, ikke sant? Og den rett ved siden av. Så noen ganger når jeg ser det her sånn, så det ikke fordi at jeg ikke interessert i det, men det fordi at jeg følger med på det som jeg har fått av dokumenter fra legen min, eller hva det måtte være. Og så skriver jeg litt da. Og litt avhengig av hvilken liksom, tone vi har i samtalen, så kan jeg si at jeg synes det litt vanskelig å snakke og skrive samtidig, så av og til blir jeg litt grann fjern. Så da skriver jeg sånn, så blir jeg litt stille. Ok? Ja, ok. Ikke sant? Så sånne ting. Så fortell om alt. Vis hvordan det gjør den trygge. Ikke sant? For at når jeg da begynner, hvis jeg ikke har fortalt dem om at jeg for eksempel har 2 skjermer da, og sitter og så ja, du hadde problemer med spising, ja, ikke sant? Og da blir det sånn, hvor det han har det fra? Ok? Greit. Vi har, så det en ting dere skal vite, og det det kan hende at det noen av dere nå som sitter og ser på meg på en diger skjerm, altså sånn dritsvær, ikke sant? Og da ser dere alt. Det betyr at det mulig dette litt jålete, men ikke sant? Vi skal ta bort alt som forstyrrer. Og det betyr at det en fordel om jeg ser ordentlig ut på håret og klærne, og at det skal være rent uten flekker, og ikke noe rot bak og alt dette her, ikke sant? For at ting som forstyrrer, det tar bort energi fra samtalen. Og så derfor så skal vi ha minst mulig av sånn der ræl. Jeg har tatt med et eksempel inn her på ting som helt uhørt i en videokonsultasjon, eller videomøter, eller andre ting. Det kaffekopp. For det forstyrrende, og det ubehagelig, og det dumt. Og det plager folk med at jeg drikker kaffe rett opp i trynet på dem, det jo ikke noe ålreit. Så husk det der, så se ordentlig ut og kle dere skikkelig og ha det ryddig og rent rundt. Så sparer vi da en del energi. Og av og til så ser jeg litt grann ned i kroken her, og det fordi at jeg følger med på klokka på PC, og det fordi jeg skal prøve å holde tiden, ikke sant? Så det som jeg nå skal gjøre at jeg skal følge med på at jeg slutter, eller at jeg tar i hvert fall en pause kvart på, sånn at dere kan komme med eventuelle spørsmål eller innspill til meg. Og vi driver ikke og surrer over tiden. Det alltid dumt, både med de barna vi snakker med, og i alle andre tilfeller. Så det jo noen sånne absolutter da, som vi har belysning og plassering og alt dette her, ikke sant? Vi testet ut litt grann dette her i går med denne Zoom-løsningen her, og da hadde jeg kamera der, og da ble det trøblete med vindu i bakgrunnen. Og det som jo blir skikkelig trøblete hvis dere har kontorvindu bak dere også, for da blir det bare en sånn silhuett. Og disse menneskene vi snakker med, de jo ikke der at de går inn og korrigerer oss. De tar det de får. Så tenk på det med belysning. Og så selvfølgelig taushetsbelagte opplysninger, det må ikke være synlig. Og ting som henger på veggen bak bør være av en slags nøytral karakter hvis det går an å se hva det Husk at det at de ser alt, altså særlig de som på en svær skjerm. Ja, forresten det med svær skjerm. Jeg må bare bitte litt tilbake til det med øyekontakt. Hvis vi har videokonsultasjon via en telefon, så trenger vi ikke å tenke så veldig på det og se inn i kamera, fordi at avstanden mellom kamera og ansiktet såpass liten at det synes ikke noe særlig for pasienten eller den vi snakker med. Men hvis du sitter på en vanlig PC, sånn som jeg gjør, med sånn kamera på toppen,
så det så synes det svært godt hvis jeg kikker ned i ansiktet på den der, og det ser ut som jeg overhodet egentlig ikke spesielt interessert. Vi skal nærme oss så mye vi kan da. Det som en live-sending. Og enda verre på videomøter, ikke sant? Vi har sånne der ansvarsgruppemøter, og da det en skjerm på 2 ganger 3 meter, og et kamera som står på benken under. Og vi sitter og så snakker sånn til en person der, og hvis det da en pasient som litt grann usikker, eller en mamma som litt grann redd og sånne ting, så det mindre trygt enn hvis vi skal ta en direkte samtale sånn. Og da må vi tåle at vi skal se inn i det der rare kameraet som står under denne digre skjermen. Ok. Noen flere tips? Ikke si sånn i starten så drev vi det her på huset med sånn der, ja, beklager at vi måtte treffes på video, for det jo denne pandemien, vet dere, så da får vi jo ikke lov å treffes, og det var kjempedumt, det hadde vært så fint å treffe deg live. Ikke si det, da har du allerede fjernet en del av magien. Si at, hei, så fint, og flott at vi kunne treffes på video da, ikke sant? For da slapp du å reise hjemmefra og sånn, så, men så bra. Ok, for dette den nye normalen. Det dette vi skal supplere vår kontakt med. Så ikke unnskyld det. Og bruk skjermdeling av og til, sånn som Eirin gjorde i sted da hun viste dere den PowerPointen sin. Så gjør gjerne det å vise til nettsider og sånn, ikke sant? Om foreldre, så, ja, du bor i Færder kommune, ja. Skal vi se, et lite øyeblikk. Og så går jeg bare på den andre skjermen, eller på en eller annen måte på den samme skjermen, da, og som vi jo da har lært oss å trikse mellom 2 bilder og alt dette her. Og så viser vi, se her navnet på helsesøster. Hun heter Vibeke, og der ser dere telefonnummeret, kan skrive ned det. Ja, kjempebra. Kan ikke dere ta kontakt med henne, eller kanskje vil dere at jeg skal gjøre det for dere? Og så på den måten kan man da dele det som jeg ser med dem. Ikke sant? Åpenhet, transparent, trygg. Så det bra. Så vil jo kanskje noen av dere lure på, det noen situasjoner hvor vi ikke skal bruke det? Ja, for det første kan vi ikke bare bruke det hvis det viktig for oss å identifisere dem, og de må identifisere oss. Og det betyr at det litt vanskelig å få til en sånn autentisering, eller hva det heter for noe, altså sånn identifikasjon av det individet som sitter der. Så hvis det et eller annet som viktig, så hvor vi skal være skråsikre på hvem det vi faktisk har i ruta, så bør vi også treffe dem live, da, ikke sant? Sånn at vi har anledning til å sjekke det ut. Men i alle tilfeller hos de pasientene vi faktisk tar inn her etter vurderingssamtalen, så vil vi også treffe dem live, selvfølgelig. Det skal være legeundersøkelser, og det skal være ditt og datatesting og sånne ting. Men vi supplerer da for eksempel et anamneseopptak, da, som betyr å hente inn sykehistorien til barna og familien og sånt. Det jo perfekt å ta per video. Andre ting, det disse barna hvor hvor vi har en slags følelse av at det muligens kontroll inne i bildet. Jeg har noen opplevelser dessverre med at jeg sier, ja, kan jeg skal vi snakke litt grann alene, du og jeg, eller sier jeg at jeg 11-åringen? Ja. Så, ok, da kan mamma eller pappa gå ut på kjøkkenet, og så passer vi på at de ikke hører hva vi snakker om, ikke sant? Det sier jeg veldig ofte, da, så det blir litt sånn hemmelighet, ikke sant? Har de gått ut nå, for eksempel, da? Men noen ganger så har jeg sett at jeg stiller spørsmål sånn, ja, hvordan det med hvordan har du det hjemme da? Ikke sant? Og så ser du at de kikker opp på et eller annet, et menneske som står der, og som har da sagt at hun har gått ut, ikke sant? Det noen foreldre der ute som liker å følge med på alt barna gjør, og synes det utrygt at barna snakker med oss alene. Det kan jo være grunner til det. Så, og da det viktig å få dem inn, ikke sant? Har du mistanke om at et barn lar være å si noe fordi de blir overvåket, så ta dem inn og snakke med dem alene i et lukket rom. Så det veldig viktig.
Men vi opplever i hvert fall det at videokonsultasjon har ganske få drawbacks og veldig mange fordeler. Og det ikke minst for pasienten da, selvfølgelig. Og det gøy, og det smidig, og det fint hvis man gjør det på riktig måte. Og det får alle til med litt øvelse. Ok. Så bra. Tusen takk, Reidar. Det var en morsom og spennende og interessant presentasjon du ga oss der, både på mange konkrete tips som jeg vet at klinikerne rundt omkring i landet trenger og ønsker, men også så var du innom det her med hvilke pasientgrupper som ikke nødvendigvis video egner seg for, og det vet jeg jo at det mange som opptatt av. Så det jeg lurte på om du kunne si litt mer om nettopp det, altså både pasientgrupper som det ikke egner seg for, og når i forløpet det egner seg bedre og ikke. Altså, min erfaring med de som jeg jobber sammen med, det jo at når man litt trent, så det veldig mange ting som kan gjøres på video. Og med veldig mange typer pasientkontakter da, og grupper. Og man må jo, vi driver jo hele tiden og skreddersyr, ikke sant? Vi har sånne biler hvor vi flyr på hjemmebesøk, og vi har noen som må besøke på skolen, og vi har noen som skal på ansvarsgruppemøter og sånn. Så vi driver med skreddersøm hele tiden uansett. Og det vel ingen pasientgrupper som jeg tenker ikke egner seg for videokonsultasjon, med mindre det sånn at de rett og slett ikke har det tekniske utstyret tilgjengelig. Det må vi jo selvfølgelig sikre oss. Men det ikke alle situasjoner som egner seg, da, sånn som jeg var så vidt innom. Men den type sånn, samtale med foreldre, anamneseopptak, ikke sant? Det helt gull å bruke video til. Men disse første møtene med barna også, eller ungdommene, det helt maks, ikke sant? Og alle over 16 år, de snakker vi jo ofte med, da vet jo kalte foreldrene at det med heller, at de i kontakt med BUPA i det hele tatt. De sitter da veldig ofte på skolen, de bare smetter ut av en time, vi har gjort en avtale med læreren, og så sitter de der, ikke sant? Så nei, jeg tror det kommer ikke på noen pasientgrupper som vi ikke kan bruke. Altså, når det gjelder minoriteter, vil jo noen kanskje mene at hvis de ikke snakker norsk, så det ekstra vanskelig, fordi at det vanskelig å bruke tolk via video, men for de av dere som har prøvd det, så vet dere at det å bruke tolk via video vel så lett som å ha dem i rommet, kanskje enda enklere, så lenge vi klarer å identifisere den tolken som der, for det veldig viktig at man alltid har identifikasjon på vedkommende som kommer og sier at hun en tolk. Men bortsett fra det, så video velegnet for alle. Så bra. Da kan vi jo faktisk si at vi skal ha en webinar litt senere i serien som handler nettopp om tolking og tolketjenester på video. Så følg med på det. Og så har vi fått et spørsmål som handler om forskning, eller kanskje mangel på forskning. At det noen som nøler med å gå i gang med å gi videokonsultasjoner fordi at de mener at det mangler studier som dokumenterer effekt. Hva tenker du om det? Hvis vi bare skulle ha en evidensbasert aktivitet her i klinikken, da, så uansett hvor man måtte være, så har man vel, kunne man jo ikke ha tatt med, altså brukt kunstterapi eller rideterapi, tatt med barna ut på tur i stedet for å sitte inne med dem, ta en kjøretur som veldig mange opplever som effektiv kommunikasjon fordi man sitter sammen i en bil og kommer seg av gårde, ikke sant? Alle disse tingene som handler om improvisasjon, der og da hendelser som man griper tak i, ikke sant? Så jeg blir litt sånn stresset av denne hangen til evidensbaserte ting. Men for det første så finnes det evidens, og det kan man jo lese om på Direktoratet for e-helse, så vil jo så har de en veileder liggende ute hvor man kan se hva det som av evidens. Og i tillegg så vet vi jo det at vi som klinikere har et stort rom for skjønn i den virksomheten vi bedriver, så føles det bra, så det bra.
Vi har fått et spørsmål her om opplæring og veiledning, brukerveiledning. Har dere utarbeidet noen manualer og noen retningslinjer for det på sykehuset ditt? Vår beste lærer de pasientene vi møter. Så det har vært litt sånn learning the hard way. Jeg tenker at, men det har ikke vært noen sånne store problemer. Jeg vil jo si at det de gangene det skjærer seg, og det gjør det jo, så handler det om at teknikken eller det blir svart, eller det sånn treig forbindelse, eller lag på lyden, eller hva det måtte være. Men det jo grenser for hvor mye gærent man kan gjøre da. Så det jo faktisk lov å prøve seg på ting som har bare oppsider. Noen ganger så det kanskje litt teit eller klønt eller litt flaut, men det går jo stort sett bra. Så nei, vi har ikke noen manualer. Men vi prøver å systematisere det som vi har lært gjennom snart 2 år da, med dette her. Og spre det glade budskapet. Ikke minst jeg jo glad for å kunne være med sammen med dere, Eirin, sånn at jeg kan få møte flere og høre hva de har å si. Bra. Det også et spørsmål her om kartlegging, psykometri og systematisk kartlegging. Bruker dere video til det? Vanligvis ikke. Det jo litt vanskelig å ta en VISK-test for eksempel, da, som en sånn evnetest for barn, uten at de faktisk i rommet. Så alle disse tingene tar vi dem inn for da. Ikke sant? Så det ikke, vi erstatter ikke fullt og helt. Det eneste gangene hvor barna bare i videokontakt med oss, i disse vurderingssamtalene hvor det blir besluttet at de skal ut igjen til kommunen for eksempel. Da ser de oss aldri live, men utover det så vil vi alltid ta dem inn. Pakkeforløpet krever jo blant annet legeundersøkelser og slik ting. Og testene våre, de krever jo at de til stede. Det jo ganske hands-on greier. Har du flere spørsmål? Ja, her det flere spørsmål som går på gevinster. Nå sliter jeg litt med teknologien her, det må vi jo. Det var om skal vi se, at gevinsten stort sett ligger på tilgjengelighet og ikke så mye på effektivitet. Har dere opplevd noe press på å øke effektiviteten og antall pasienter per dag fra ledelsen i sykehuset? Vel, jeg vil ikke bruke ordet press, men altså vi som jobber som klinikere har en viss motstand mot forandring, og vi vil ikke gjøre ting som vi alltid har gjort, og derfor så det jo ledelsens ansvar å sørge for å gi oss retningslinjer som gjør at vi strukturerer oss på en måte som gjør at vi gir valuta for penger, da, og i prioriteringsveileder for spesialisthelsetjenesten, som noe som heter, så står det også at man skal ha en slags kost-nyttevurdering av alle tiltak man gjør. Så jeg vil ikke kalle det press, men det vel en ledelsens ansvar å sørge for at vi effektive og bruker både vår og pasientenes tid på en hensiktsmessig måte. Jeg var så vidt innom det i sted, men jeg opplever at et en-til-en-samtale ikke mer effektivt for vår del, sånn tidsmessig. Men det som jo gjør det enormt effektivt disse ansvarsgruppemøtene som jeg ikke trenger å reise ut til, møtene, ikke sant? Altså alt det som gjør at jeg ikke trenger å reise ut, jo kjempebra, men kanskje mest av alt når vi henter inn pappa fra oljeplattform og mamma som sitter hjemme eller på jobben, og helsesøster og PP-tjenesten og barnevernstjenesten. Det jo ikke grenser for, det jo plass til 50 stykker på et sånt bilde, så det bare å hente inn akkurat de man vil ha hele tiden. Så da begynner vi å snakke om effektivitet, altså. Ikke bare for oss, men for alle de som involvert, inkludert pasienten. Akkurat det der med samhandling jo veldig spennende, og jeg tenker jo også at det ligger masse muligheter der. Men det handler jo også litt om det praktiske da. Hvem det som har ansvaret for å sette opp de her møtene og innkalle til dem? Det dere i sykehuset, eller det dere som tar det ansvaret? Det som vi i sykehuset så har vi jo et sånt journalsystem som heter DIPS, som mange av dere vil kjenne godt til. Der legger jo sekretærer inn en link midt i kalenderen som vi bare klikker på, så for min del så det en sekretær som arrangerer dette ved å sende en SMS til mor eller far, eller pasienten da. Og så bare klikker jeg på det i min kalender, og så ploing, så kommer dette her systemet mitt opp. Og der pasienten, og der jeg, og da vi i gang. Så selve arrangeringen av møtene med oss, det det vi som alltid gjør. Men selvfølgelig det møte med barnevernstjenesten, det jo veldig ofte de som det. Vi jo litt opptatt av at koordinator for det enkelte barnet, hvis de trenger mer enn oss, det skal ligge i kommunen, og det de som alltid gjør det.
Jeg har fått et spørsmål om suicidalvurderinger. Om du har erfaring med å gjennomføre de her på video, og forsvarligheten ved det? Jeg kan ikke helt se at en suicidalvurdering vil bli dårligere på video enn det blir andre steder. Selvfølgelig, da må man bare være helt trygg på at pasienten er alene i rommet, at det er en fortrolig samtale og slike ting. Man kan jo stille spørsmål ved en suicidalvurdering i det hele tatt i en del sammenhenger, i hvert fall i de første timene som man møter dem, men jeg gjør jo det i alle vurderingssamtaler, så kommer jeg jo innom dette temaet om å ønske om å dø, og om man har drivet med noe selvskading og slike ting. Og hvis jeg føler at det er en fortrolig og god samtale, så vil jeg lansere disse spørsmålene og gjøre disse vurderingene. Men er jeg bekymret, så vil jeg hente dem inn. Da sier jeg, vet du hva, kom hit i morgen, så fortsetter vi denne praten, ikke sant? Så ja, veldig ofte så vil jeg i hvert fall gjøre en sånn initiell grunnleggende screening på dette her, og så en ordentlig sånn kvalifisert suicidalvurdering, da tror jeg nok kanskje at jeg hadde hentet dem inn, hvis jeg tenker meg litt om. Brukererfaringer, altså pasientene, har dere noe tilbakemelding? Har dere noe system for å få tilbakemelding fra pasientene? Hva sier de i så tilfelle? Systemet er at jeg spør, hvordan var det for deg å ha denne samtalen her? Veldig ofte sier du, det var veldig bra, tusen takk. Og mange opplever det jo som dette at det er trygt og fint, da. Hvis de opplever at jeg er trygg, så blir de trygge og sånne ting. Så systemet er at vi spør i slutten av samtalen, hvordan var dette for deg? Og hvis de sier at dette synes jeg var litt vanskelig for at det var så mye teknisk knot, eller jeg synes det er vanskelig med video, så sier jeg, vet du hva? Da kommer du inn i morgen, ikke sant? Så snakkes vi. Så jo da, det er systemet, men vi driver ikke så veldig mye med sånne der etterpåmålinger i det hele tatt av noe av det vi gjør her, og det burde vi kanskje gjort. Tenker du helt til slutt at det trengs å forskes på i dette feltet? Det hadde vært veldig spennende å forske på. Altså, jeg har mine antagelser og hypoteser om effektiviteten og mulighetene som ligger i dette her. Og hvis det skulle forskes på, så tror jeg at det er viktigere å forske på behandleradferd. Hva er det som gjør at det virker, og hva er det som gjør at det skjærer seg? Hva er det som gjør at behandlerne kvier seg og kommer med alskens mulige slags unnskyldninger for å ikke bruke video? Og den type ting da. Og hva er det vi skal gjøre for å trygge behandlerne på videobruk? Og min erfaring er i hvert fall at de gangene jeg ser at folk velger seg bort fra det i tilfellet hvor jeg tenker at hvorfor tar du ikke video? Så er det fordi de selv er utrygge på hvordan de skal bruke det, og hvorfor de skal bruke det. Så det kunne vært interessant å vite. Hva er det som er motivasjonen til folk når de trekker seg fra dette med videobruk, når det egentlig kunne vært brukt? Supert. Det var gode spørsmål vi fikk fra lytterne, og veldig interessant samtale. Da er klokka der. Kjempebra, og hjertelig takk alle sammen, alle dere som har fulgt med. Jeg er veldig, veldig glad for å kunne dele dette med dere. Tusen takk til deg, Reidar Gjerman. Hadde du vært der, så skulle du ha fått en blomsterbukett. Det kan jeg dessverre ikke gi deg, men veldig hyggelig av deg å stille opp. Det var artig premiere på webinarserien vår. Om 2 uker handler det om fastleger og videokonsultasjoner, så da ønsker vi dere alle sammen velkommen tilbake da.